Proteinfabrikken ble etablert i 2001 som produsent, distributør og leverandør av sportstilskudd og næringskonsentrater. På få år vokste de seg stor innen bransjen, og fikk i 2006 tildelt prisen Årets Gasellebedrift i Vestfold. I 2011 produserte de så mye som 800 tonn næringskonsentrater, bare for å gi et bilde på hvor stor de egentlig er. De har med tida utviklet driften og etablert seg i både Sverige og Danmark. Man kan også lese på nettsiden deres at de har planer om å etablere seg i Kina. De er som tidligere nevnt distributør, og du får kjøpt produktene deres hos blant annet Coop Ops, Sunnkost, Life og Smartklubb, for å nevne noen.